er det 15. desember. Det er søndag, og planen for i dag er å bakke pepperkaker med familien. Først må vi jo selvfølgelig åpne kalenderen. Tom da. Det var tom. Ok, jeg skal gjette først. Jeg tror det er et såpestykke. Oi, ja, det er riktig. Det er Himalayan Charcoal Facial Soap. Facial soap? Åh, lukter i hvert fall dritgodt. Takk for den. Nå har klokka blitt 1:30, og jeg kjører kompisene mine hjem fra noen kompiser, fordi de var ute i går, og de er faen meg treigere enn snegler selv. Skjønner ikke hva det er med gutter å bruke så jævlig lang tid på å komme, jeg. Altså, når man sier man er på vei, så pleier man å gjøre seg klar. I hvert fall hos jentene. Åh, herregud, finner ikke skoene til kvelde? Nei vel. Ja da, så da sitter jeg, ny til livet. Skal kjøre til Sandefjord, kjøre Mathias, kjøre Johan til byen. Åh! Gutter er så fucking treige. Jeg skjønner ikke. Skjønner ikke hva problemet er. Vi snakkes senere. Nå har klokka blitt 6 snart. Klokka 5:30, og jeg skal dra til mamma og pappa. I dag skulle vi lage pepperkaker. Det har ikke skjedd en dritt annet. Faen da, annet enn at jeg har prøvd å lære meg TikTok-danser. Og hvis dere lurer på hvordan det gikk, så er det bare å følge meg på TikTok. Så er det bare å følge meg på TikTok. Der heter jeg i hvert fall Amalie Olsen Gjerse. Gjerse? Ja. Jeg har faktisk 300 000 følgere, det er helt sykt. Jeg vil ikke snakke om det. Let's go. Den som stod fra de døde. Ja. Står i hvert fall her, men jeg ble sammen med deg i 87. Hva er det for noe? Det er kjellestrøvene mine, for jeg var... Du sa det var brevvenner nettopp, men les et utdrag. Akkurat nå sitter jeg på fly og tenker litt på deg. Jeg vet du sitter lenge bak, men du kan ikke se det. Nei! Hva synes du, mamma? Jeg ser hva jentene skrev om meg. Du er kjempenedelig. De skrev jo nydelig feil. Det er mulig. Hva synes du, mamma? Hva synes du om brevvennene hans? Åh, kan jeg møte deg igjen? Hvorfor nøler du? Åh, herregud. Æsj. Så forbanna cheesy. Cheesy, ja da. Er jo akkurat det der. Greit, det. Jeg er så fornærmer som du... For at vi traff jo en og Oscar ble... Hun? 50 år i fjor. Du tenker sånn... Så var jeg som jobbet sammen med Oscar med dyrlege. Og hun kjente ikke Morten igjen. Og da ble jeg forbanna. Du trodde han var en stalker? Nei, det tror jeg trodde han vel ikke. For da han bare... Hei! Hei! Kjenner du meg, eller? Nei, det sa jeg ikke! Ja. Og så
kjente han ikke igjen. Så det har ikke gjort så jævla mye inntrykk, tror jeg. Det var jo samme telt som at det var. Veldig smaker. Nå er jeg hjemme. Klokka er sikkert snart 11 eller noe. Og ja, jeg må trekke pusten først. Siden den vloggen her blir trashy as a motherfucking shite. Altså, først så må jeg bare si tusen hjertelig takk. Dere skriver så mange fine ting til meg om hvor flink jeg er til vlogmas, eller hvor mye dere liker å se på det, og alt sånt der. Og hvis dere har kommet så langt, gi videoen en tommel opp hvis dere liker vlogmasene mine, og hvis dere vil jeg skal fortsette. Setter enormt pris på det hvis dere trykker på den tommelen opp, så hvis dere ser noe, trykk på den! Jeg utfordrer deg, gjør det da! Og en annen ting, altså, abonner på kanalen er helt gratis, og da får du varsel. Hvis du trykker på bjella ved siden av, så får du varsel hver gang jeg laster opp. Og det å abonnere, det er jo, hvorfor ikke liksom, hvis du ser på meg og har bruker, hvorfor ikke bare abonnere? Jeg tenkte bare å svare på litt spørsmål for å få utfylt den vloggen her litt, og for at det skal være litt mer spennende for dere å se på også. Jeg har bare en gammel ting her, som jeg bare tar, og tar jeg de spørsmålene som er relevante. Har du noen gang hatt trekant med noen? Nei, det har jeg aldri hatt. Jeg har heller ikke planer om å ha det, fordi for meg så ser jeg på sex som partneropplegg. Man trenger ikke være kjærester, selvfølgelig. Det er ikke det jeg sier, men at det er to personer, synes jeg i min mening der. Nei, selvfølgelig, sex er hva som helst. Men for meg, mitt personlige preference, er at det bare skal være meg og en gutt. Fordi, jeg vet ikke, jeg tror jeg hadde blitt litt sjalu. Jeg er ikke noen sjalu person, men jeg følte at da hadde jeg sikkert følt at jeg måtte gjøre det bedre enn den andre jenta. Fordi, altså, hvis jeg skulle ha trekant, så hadde det ikke vært med to gutter, det hadde vært med to jenter og en gutt, ikke sant? Hadde jeg følt på en måte et konkurranseinstinkt om hvem av oss to som er best i senga, og det hadde bare blitt veldig dumt. Har du noen gang angret på at du er offentlig person? I så fall, hvorfor og når? Nei. Jeg har aldri angret på å være offentlig person noen gang, fordi hvis jeg hadde angret på det, så hadde jeg jo ikke fortsatt heller. Det er vel litt dobbelt moralsk i så fall, å skulle hate å være offentlig, men fortsette å legge ut videoer. Men det er jo liksom, når jeg startet med YouTube, så visste jeg jo ikke at det kom til å bli... Jeg visste jo ikke at det kom til å bli sånn her, at det ble så stort. Og, altså, jeg setter jo enormt stor pris på det. Det er jo ikke noe annet å si enn at jeg er super duper heldig, og liksom, her sitter jeg chilleren liksom, og dere følger med. Veldig rart, men super exciting. Så nei, jeg vil ikke si jeg angrer på det, og... Nei. Er 01 innenfor? Nei. Jeg er ikke egentlig en person som hadde vært med en som er yngre enn meg. Jeg har ligget med en som er 1 år yngre enn meg, og det er det. Det er det jeg har gjort. Liker eldre gutter, om det går an å si. Hvor mange seriøse forhold har jeg hatt? Et seriøst forhold som varte i 2 år, og det er snart 4 år siden. Nei, det er... 3 år siden. 3 år siden det blir slutt. Hva er best, boys, med eller uten tatueringer? Det har ikke noe å si egentlig på meg om du har tatueringer eller ikke, så lenge du er snill og behandler meg riktig, og selvfølgelig utfyller alle de der kresende kravene jeg har, siden jeg er så sykt damaged og ødelagt. Jeg synes at gutter med tatueringer er veldig sexy, for å være ærlig. Spørs også helt hvordan tatueringer. Jeg er jo veldig fan av de tatueringene mine her da. Strektatueringer, one-line-tatueringer, sånne type ting. Sleeves og sånn. Det klær jo personen som tar det, eller altså hvis du har det og klær det, så er det jo fint. Men jeg vet ikke, jeg synes gutter med one-line og strektatueringer er mye finere enn sleeves og sånn svære skikkelagte tatueringer. Jeg synes ikke det er så fint, egentlig. Har du slått opp med noen, og hvorfor? Ja, det var jeg som slo opp med eksen min, og altså han jeg var sammen i 2 år. Og det var rett og slett fordi jeg hadde ikke følelser, og ja, vi kranglet veldig mye og sånt. Også i tillegg, og det var følelsen bare dødde ut, og det ble til et gammelt ekte par, på en måte. Og det, ja, det hadde vært sånn lenge, det hadde vært sånn over et halvt år, kanskje. Hvor jeg hadde følt det sånn, men jeg bare ville ikke gi det opp, fordi hvis jeg angret på det, og hvis jeg fant ut at jeg ikke hadde mistet følelser, så kunne det hende jeg ikke fikk han tilbake, ikke sant? Så jeg var sikker på det.
Det jeg ventet veldig, veldig, veldig lenge med å føle på følelsen og sånt. Så egentlig så hadde jeg vel den kjærlighetssorgen mens vi var sammen. Fordi, for å være helt ærlig, så tok jeg ikke så tungt på det når det ble slutt. Når jeg slo opp, for det, jeg var liksom så klar for det da. Men jeg tenker at det de spørsmålene jeg har svart på nå. Og så ses vi egentlig i morgen. Så husk å abonner og like videoen hvis dere likte den. Og så ses vi i morgen, i en ny dag i desember. Bye, bitches!